Hjertelig velkommen til en ny episode av Tett på. Henrik, han er borte i dag, men jeg skal prøve å gjøre mitt ytterste i hans fravær. Vi får besøk av Martine Svensberget fra Aker. Vi får besøk av Elise Skinnaugen fra Molde. Og vi skal annonsere månedens lag for januar. Først så må vi ta en titt på høydepunktene som har vært fra helgens kamper i Rema 1000-ligaen, Thomas. Oppsal mot Aker i bydarbeidkampen om Oslo. Ja, det var en kamp det var knyttet mye spenning til. Hvis man ser på tabellen, så forstår man jo at Oppsal er i en presset situasjon og gjerne skulle hatt 2 poeng. Slik ville det seg ikke, fordi Aker var gode. Martine Svensberget som skåret her 1 mål var banens beste for Aker og en viktig bidragsyter da for at de tok en ny seier mot Oppsal som akkurat nå ser ut til å kunne slite resten av sesongen. Men det er selvfølgelig mange kamper igjen. Minuset for Oppsal er jo at lagene foran har enda færre spilt og da kan jo potensielt luka bli lenger opp. Men nå har jeg vært inne på Martine Svensberget. Hun spilte en kjempekamp og var en god kantspiller for Aker i den matchen mot Oppsal som vi nettopp så bildet fra. Og da tenkte vi at det kanskje kunne passe seg å invitere hun til Tett på. Så hjertelig velkommen til oss, Martine. Tusen takk. Du var jo virkelig i fyr og flamme mot Oppsal i helgen. Hvor deilig var det å få med seg 8 skåringer og 2 poeng? Nei, det var kjempedeilig. Det var selvfølgelig godt å få med seg 2 poeng. Det er jo i sånne kamper som det her vi ønsker å, eller er viktig at vi tar med oss poeng. For at vi skal til slutt ha flest mulig poeng til å komme oss til en sluttspillplass som vi ønsker. Og det var veldig deilig. Det følte vi kriget gjennom hele kampen, og det ble en tøff og jevn kamp. Vi kjenner jo Oppsal godt, og de kjenner oss også veldig godt, så det var ekstra deilig å ta Oslo og vise at vi er best i Oslo. Det sier du bra selv her, men når man ser på tabellen så føler man kanskje at det var det lille og den siste seieren dere trengte for å kunne fokusere på alt annet, enn i hvert fall direkte nedrykk og kunne fokusere på sluttspill. Hvor mye snakker dere jentene om det selv? Vi snakker egentlig ikke så veldig mye om det vi jentene, eller generelt i laget. Vi prøver å fokusere mer på hver enkelt kamp, og så får vi telle opp til slutt og håpe på at vi klarer å sikre oss en sluttspillplass. Det hadde jo så klart vært veldig, veldig gøy. Men vi tenker på en kamp av gangen. Og når dere er gode Aker, så er dere også veldig gode når spillet sitter. Dere har jo fått en ny trenerduo før denne sesongen. Hvor mye vil du gi dem æren for at Aker har sett ut så positive som du har gjort denne sesongen? Nei, jeg synes de har kommet inn og gjort en veldig bra jobb. Det har blitt vi er jo en litt annen spillergruppe enn vi var i fjor, mistet et par spillere, men jeg føler det er flere som har kommet til og fått vist at de holder eliteserienivå, og folk føler seg trygge i posisjonene sine, og nei, jeg synes det er veldig bra som det er nå. Og til slutt, for å spørre deg da, Martine, hvor godt kan Aker gjøre det til slutt når seriespillet er over i midten av april? Nei, det blir spennende å se da. Jeg håper på at vi kan i hvert fall, som sagt, komme oss til den sluttspillplassen, og så får vi bare prøve å ta mest mulig poeng på veien, og så håper på at det holder. Supert. Veldig positivt å høre. Da får du ha masse lykke til inn mot kampen mot Follo til helga. Jo, tusen takk. Det var Martine Svensberget. Thomas snakker om viktigheten av å være best i Oslo. Nå venter Follo neste. Blir det seier for Aki mot Follo? Det tror jeg så absolutt at det kommer til å bli. Da er de kanskje ikke best i Stor-Oslo, for de tappte jo mot Romerike Ravens, som mange vel kan kalle Stor-Oslo. Men Follo, de har jo fremdeles sine
usle 3 poeng. Mm. Så det skal jo bli selvfølgelig tungt. Vi kan jo ta en titt på den tabellen og tingenes tilstand etter helgen og forrige ukes matcher. Det var, ja, ikke helt stang inn for Oppsalen som vi ser nå. Vi var inne på det også med disse kampene. De har flere spilt enn lagene foran seg på tabellen, og da blir det selvfølgelig vanskelig. Blant annet der ser vi Tertnes som møter Fredrikstad nå. Det blir jo en rysere. Ser de ligger på A-poeng der. Fredrikstad er en kamp mer spilt, blant annet. Men ja, for Oppsal sin del nå, så må det begynne å blokkes poeng veldig, veldig kjapt. Ja, så er det litt sånn disse lagene som du sier er Tertnes og Fredrikstad. Det er jo egentlig to klubber som har underprestert, som man også da kan forvente at kommer til å levere enda bedre i tiden fremover. Og nå møter jo de nettopp hverandre. Tertnes tapte stort i Kongsstenhallen sist lagene møttes, og er selvfølgelig revansjelystne. Fredrikstad inne i en ekstremt dårlig trend. Vi skal se litt bilder fra nettopp den kampen i Kongsstenhallen. Da vant rødtrøyene her med det ble det vel til slutt. Tertnes leda jo, som vi ser. 6 ble det, unnskyld. Ja. Vi ser Tertnes gjør jo egentlig en god første omgang, og så snur det fullstendig stopp for Tertnes. Ja, og andre gang er jo kun hjemmelaget. Men de har litt kniven på strupen her, Fredrikstad, som har 4 strake tap. Og jeg vil nok tro at Elias, som vi har hatt inne som gjest her tidligere i sesongen, han føler nok at det er et eller annet som bor i dette Fredrikstad-laget som man ikke får helt ut. Det er mange unge, talentfulle spillere som gjerne skulle vært med å pushe laget litt høyere på tabellen. De hadde jo uttalt mål om å komme på kvalikplass, nei, nedre sluttspillsplass, da altså 8. Og Tertnes, som vi har sett så mange sesonger ligge enda høyere på tabellen, de har jo vært laget som har ligget bak medaljene, og kanskje også yppet seg om tredjeplassen. Nå er de langt unna det nivået. Skal vi legge til litt i forhold til dette med Tertnes, at Tore Johannessen har jo utført nærmest magi, ikke sant, med Tertnes år etter år. Det er ikke ofte de har blitt tippet før sesongen på medaljer, eller på fjerdeplass, men likevel så har han alltid klart å gjenskape det, og nå ser man, det har alltid vært en klubb hvor det har vært alt for mye penger, og man ser kanskje litt resultatene av det nå. Du ser et Sola-lag som har virkelig kommet opp, Storhamar, hvor det jobbes bra, Ravens, at da man merker at kanskje hvis, altså når vi ikke klarer å henge med på det økonomiske med å hente de spillerne, at man sakter litt ut, og at dette blir litt mer realiteten for Tertnes, da, sånn som tingene er nå. Ja, og vi har vært inne på det oppgjøret mellom Follo og Aker siste de møttes, så ble det jo selvfølgelig en seier til Aker. Det har det som oftest blitt når Follo har spilt i Rema 1000-ligaen denne sesongen. Og hvis man ser litt på de spillerne som Follo hadde med seg der, og som de kommer til å ha disponibelt i kampen til helgen, så Ugland er borte, Hesselberg vet vi har signert for Vipers, Giko Kai, en Follo-spiller som er skadet, så det skjer litt endringer, og det blir litt sånn Lars Abelsen-derby, dette da, tidligere Follo-treneren som nå er i Aker. Og hans arvtaker i Follo, Bendik Berg, annonserte jo nå at han ikke kommer til å fortsette i Follo neste sesong. Det ble litt vanskelig å kombinere sivil jobb som lærer og topptrener, som er forståelig nok hvis det ikke går ihop. For det er jo mange ting som skal klaffe for å drive med den idretten som vi er så glad i. Follo blir jo nå litt et veiskille, da. Du kommer til å rykke ned og miste treneren din, og da handler det om å legge litt på nytt, bygge tingene litt på nytt, få inn en trener, så får han velge sin spillerstall, og så setter man opp ting litt på nytt og prøver å rykke opp igjen. Det er ikke sikkert det er så dumt det heller. Absolutt ikke. Onsdag i morgen så spiller Molde hjemme mot Vipers. 2 gode venner på trenerbenkene, Ole Gustav Jekstad og Tor Oddvar Moen, som kjenner hverandre, holdt på å si, inn og ut. De har vært mye rundt hverandre i de siste 10-20 årene i håndballsammenheng. Så det er en veldig interessant duell, hvor selvfølgelig Ole Gustav er forhåndsfavoritt.
Men Molde på hjemmebane, det er en vanskelig nøtt for mange. Vet jo at flere sliter litt med den reiseveien, og det er kronglete, og det er ikke bare-bare, men så vet jo Vipers da, har jo blitt mestre på litt sånn kronglete reiseturer. Og, ja, er det noe jo, Vipers kan, så er det kronglete reiseturer. Ja, setter jeg noen i Tyrkia på hotell og litt sånn kastet mono-feeling, men det skal nok være favoritter i den kampen på, nå på onsdag. Men til helgen Molde enda mer favoritter, da skal de møte Ravens, og siden Molde er såpass aktive denne uka, så tenkte vi at det kanskje kunne passe seg med å invitere Elise Skinnehaugen til Tett på. Velkommen til oss, Elise. Tusen takk. For en snev halvannen uke siden så var det sist i aksjon mot Flint. Hvordan står det til med deg og resten av Molde-jentene etter storseieren der? Nei, det står bra til oss da. Alle er tilbake fra korona. Og de som har hatt korona har ikke vært så syke, sier de i hvert fall. Så ja, jeg er i hvert fall fullt lag. Eller nei, nå har vi faktisk en ute med nesebrudd. Så ellers så er det bra. Dere har hatt en litt trå start etter mesterskapspausen med mye sykdom og litt skader og diverse. Hvordan har det vært egentlig å komme i gang nå som dere ja, etter hvert også har begynt å få litt resultater? Jo, det ble jo veldig tøft de første kampene. Da hadde vi jo ikke spillere egentlig. Vi var ikke flere enn det som var, så det var bare å holde ut 60 minutter. Og så gikk jo ikke, eller vi fikk jo ikke de resultatene vi ville. Men nå som vi har fått flere tilbake, så føler jeg at vi tar steg og steg i riktig retning da, mot slutten av sesongen nå. Nå kommer det en innholdsrik uke med Vipers hjemme i morgen, og så Romerike Ravens til helgen. Hva tenker du om de to kampene, som på papiret i hvert fall er en veldig tøff og en noe enklere for dere i Molde? Ja, da er det jo Vipers da. De er jo veldig bra, så, men vi skal gjøre det beste. Man møter aldri opp til kamp for å tape. Og så er det jo Ravens har gjort det veldig bra etter eller den andre delen av sesongen nå da. Så vi må være på å spille bra for å ta poeng der også. Så, enkelt, man vil jo alltid ta poeng, så. Ja, enkelte lag ville kanskje disponert troppen sin litt her og der med tanke på hvilke lag man møter, men når man ser på Molde så ser man jo en stall som ikke er sånn allverdens brei. Det blir mye spilletid på de spillerne som er der. Hvordan tenker du det kjører her? Nei, jeg synes jo det er veldig gøy, og det er jo kamper som er gøy, men man merker jo at spesielt når vi var i Europa, eller prøvde å kvalifisere oss til Europa, at når det ble to kamper i uka, og vi ikke var spillere, så blir det veldig tøft. Nå er det jo litt mindre spilling når det bare er i norske serier. Men du merker jo det når det blir tøffe kamper, at når du skal da stå 2x30, så blir det tungt. Men herregud, vi er jo trent til å spille kamper, så det går bra. Men har det også da gitt litt av den spilletiden og ansvaret som kanskje var noe av bakgrunnen for at du valgte å forlate Storhamar til fordel for Molde? Ja, absolutt. Det er det jo også. Jeg synes jeg trodde var en veldig god trener. Det hjalp på. Og så synes jeg vi er en veldig fin gruppe også. Litt yngre enn det jeg er vant til. Jeg er plutselig en av de eldste. Så jeg er på det eldste laget i Smashball og sånt, så det er jo gøy. Selv om vi gikk på etap i dag, men ja. Men for Storhamar-supporter og andre håndball-supportere så ble man kanskje litt overrasket over en jente som har vært i klubben Storhamar siden hun var liten, plutselig skulle forlate og da til en annen norsk klubb. Hvordan synes du det valget har vært, og er du fornøyd med det valget du gjorde før inneværende sesong? Ja, jeg er veldig fornøyd. Selvfølgelig, det er jo veldig spesielt å spille for en annen klubb når jeg har alltid spilt i Storhamar. Men samtidig så må man jo ta et valg når man føler at man kanskje ikke har fått spilt så mye i klubben og har lyst til å satse videre og vise seg fram kanskje i Europa og sånt, så er det jo vanskelig det når du sitter på benken. Og så sa Molde at de vil satse, og ja, så synes jeg det hørtes spennende ut. Første sesong i ny drakt, det er også endt med cupfinalen, og skulle den vært spilt i
romjula ble flyttet til midten av mai. Også da mot Vipers er det en liten sånn generalprøve alt for lenge før, og kan kunne kalle det en generalprøve mot Vipers i morgen. Generalprøve og generalprøve. Det blir, vi får håpe det blir en tøff kamp. Vipers skal jo på papiret ta oss, men, og det skal de vel gjøre i cupfinalen, men man kan alltid overraske. Så det hadde i hvert fall vært veldig kult å slå de i cupfinalen. Og for deg da, som er fra en sånn hockeyby som Hamar er, hatt Storhamar der som du helt sikkert har vært og sett, og skal jo da spille cupfinalen i Jordal Amfi i Oslo, som er Vålerenga Hockey sin hjemmestue. Er det for en jente fra hockeybyen da, er det litt spesielt? Ja, herregud, det blir sikkert den første fra Storhamar som spiller finale i nye Jordal, så sjekk på den. Neida. Jo, det blir gøy det. Jordal har jo blitt kjempefint, og det er kult at vi får spilt i en stor hall. Mest sannsynlig så holder alt oppe nå, så vi får publikum. Og så er det jo mai, og våren kommer, og ja, jeg tror det blir veldig bra. Og nå kommer man inn i en avgjørende fase av sesongen. Vi snakker om cupfinale, men serien skal dra seg til. Dere har mulighet til å krabbe litt oppover på tabellen, og så kommer et sluttspill. Hva tenker du om lagets egne muligheter for å hevde seg utover? Jeg tror vi har gode muligheter til å hevde oss og ta de poengene vi trenger. Det har vært veldig gøy å klatre opp på tabellen også, men nå synes jeg, sånn som Sola spiller veldig bra håndball om dagen, det heder til de. Så, men ja, vi har absolutt muligheten til å klatre på tabellen, og hvertfall hvis vi fortsetter å spille sånn bra spill som vi gjør på treninger. Og, ja, når vi spiller på det beste, så er vi et veldig bra lag. Så. Og du har jo sagt til Norsk Toppomals spalte «Jeg er» at utlandet frister, og kanskje Frankrike, hvor din kjæreste Håkon Ekeren, tidligere Elverum-spilleren, spiller til daglig. Føler du at Molde er og blir det springbrettet du trenger for å komme deg til litt sydligere strøk? Jeg får jo i hvert fall spilt mye og vise meg frem. Det er jo et springbrett også. Det er det kanskje det. Men nå blir jeg jo i Molde ett år til. Ja, så da får vi se etter det, hva som skjer. Veldig spennende å se hvor du ender opp, Elise. Og supert at du kunne stille i tett på. Og så får vi se da om dere kan fighte med Vipers og så Ravens til helgen. Jep, det får jeg. Ja, det var Elise Skinnhagen fra Molde. Thomas, hvordan synes du overgangen hennes fra Storhamar til Molde har vært? Jeg tror at hun gjorde et godt valg med tanke på at hun ønsket mer fast spilletid. Hun toucher inn på det selv også med Tor Oddvar som en dyktig og god trener som hun hadde troen på. Det er veldig mange andre tidligere gode håndballspillere som har hatt Tor Oddvar som trener. Og de har jo ikke den bredden da, som kanskje mange andre har, selv om andre da spiller på med litt yngre spillere, så har Molde den faste, satte troppen sin. Ikke så mange juniorer, fordi det er lite tilsig med talenter der oppe. Så er det jo Baidli-jentene da, pluss litt annen tilsig. Så Elisa har hatt en bra sesong, og er en spiller som kan bekle litt ulike roller. Spiller jo av og til litt inn på playmaker-rollen, og så er det på bekken, så hun får jo i hvert fall variert håndballhverdagen sin der oppe. Kontra hva hun kanskje hadde litt mer benketilværelse i Storhamar tidligere. Absolutt. Tror du hun slår følge med Håkon til Frankrike? Vi får se da. Det er jo mange interessante klubber i Frankrike. Vi vet jo at det er flere norske spillere som har gått ned dit. Så hvis hun fortsetter å utvikle seg og har en dyktig agent som taler hennes sak videre, så er det selvfølgelig muligheter for at hun kan komme seg til Frankrike også. Men vi må jo snakke litt om det som har vært også i Europa for de norske lagene, for det ble jackpot igjen, holdt jeg på å si, i helgen. Vi feier gulvet i både Champions League og Europa League, Thomas. Hvordan vil du oppsummere den norske Europa-helgen?
Ja, det er imponerende først og fremst av Sola da, som har tatt 5 på 5 og vant i stort mot Zagreb borte. Og er jo allerede puljevinnere med en kamp igjen å spille, og vi snakket jo med Kristina Novak for en uke siden, og da kunne hun jo si at vi har jo slått disse to lagene før, så hvorfor skal vi ikke bare gå og gjøre det igjen? Men det er den mentaliteten som er i Sola, det er helt rått, og det er når jeg snakker med Stegavik også, så har han den mentaliteten, og en ting er som trener å si det til spillergruppa. En annen ting er at spillergruppa reagerer på det og tar det imot, ikke sant? Og følger det, men det har Steffen Stegavik fått inn i dette Solalaget, og de følger det, og de har fått den samme mentaliteten, og det er helt rått å se på. Jeg synes det er så gøy å følge med både Vipers, Sola og Storhamar Europa om dagen. Ja, og det, jeg tror jo, hvis man ser på sosiale medier, så ser man jo og legger merke til at det blir enda flere som bare favner om Sola-prosjektet også. Det er mange nye supportere som har kommet til, fordi de spiller fin håndball, de vinner kamper, og det er attraktivt, og de kommer til å score høyt i tiden fremover. Det blir veldig spennende å se hvordan de kan gjøre det videre nå. Det blir vel fransk motstand med Nans, tror vi, videre etter dette gruppespillet. Veldig spennende. Må ikke glemme Storhamar, da, som har buttet litt, har stanget litt, har ikke fått det helt på gli. Kenneth Gabrielsen har ikke vært helt fornøyd med hva de har levert i Europa. Men nå, mot Magura der, knusende seier. Jeg snakket med han i etterkant også. Det var en letta Kenneth Gabrielsen. Endelig fikk han full klaff på det kollektive. Jeg snakket med han i forkant også, og det er det kollektive som han har måtte, savnet og jobbet med å få opp på nivå også. Leverer en sånn kamp. Du har litt kniven på strupen med tanke på avansement, og nå blir det en ren finale mot Lada til helgen, og alt er egentlig Storhamar sine hender nå. Ja, da skal vi se litt på de kommende kampene som er i Europa. Det er Vipers da, som starter denne deilige Europa-helgen med Gjør på lørdag. Fy fader for en kamp. Fy søren for en kamp. Det er en rysare. Det er, hva skal man si, det er kanskje det største oppgjøret? Ja, det altså, vil vi vel. Det er en Champions League-mester mot det laget som har dominert Europa de siste 7-8 årene. Og som litt sjokkerende røyk ut i Final Four før finalen mot CSKA. Så de har selvfølgelig mye å revansjere i turneringen, og så er det jo med norske øyne veldig interessant da, med alle de norske innslagene vi har der nede. Det blir nesten en norsk kamp. Ja, det blir jo litt sånn landslagstrening dette her. kunne vært verre forrige sesong. Kunne vært verre forrige sesong. Nå har jo Vipers også hentet litt fra utlandet. Men som vi nevnte også, Lada Storhamar en direkte finale egentlig. Storhamar har sikret seg et veldig, veldig godt utgangspunkt i forhold til at det er tre lag som kan havne på like mange poeng her. Jeg tror de drar ned og slår Lada borte. De hadde relativt dårlig kontroll mot de hjemme. Og så er det da Sola til slutt som allerede er gruppevinner og kan bare kose seg mot Besançon. Men kjenner jeg dem rett, så kommer de til å gå ut der mot Besançon og bare gønne på. De kommer ikke til å jogge rundt her og bare via gruppefinnere. De kommer til å gønne på, for det er en helt sinnssyk mentalitet i det laget der. Det er moro. Hans-Fredrik er forelsket. Det er bare å følge med på Viaplay og Viasat sine plattformer. Så det siste vi skal ta, det er absolutt ikke det minste. Vi skal annonsere månedens lag i januar. Der var det mye bra håndball som ble spilt. Mange gode prestasjoner, og vi kan vel bare fly. Jeg har ikke sett Månslag, så jeg gleder meg nå. Er du spent? Jeg er veldig spent. Ja. Jeg vet ikke hva jeg er så spent på venstre kant, da. Nei, det er vel kanskje en dårlig skjult hemmelighet i kvinnenes Refa 1000-ligaen at er det det? Camilla Herrem selvfølgelig er på Månslag for fjerde gang. Fjerde strake. Denne sesongen var jo også på månens lag 3 av 4 ganger i forrige sesong, det som ble spilt. Ja, det er 7 av 8 da. Mektig imponerende det Camilla Herrem holder på med, både i Rema 1000 og i Europa.
Veldig bra. Vi beveger oss videre mens Hans Fredrik fortsatt sitter og er fascinert av Sola og Sola-spillere, til Ragnhild Valle Dahl, Molde-jenta, som kommer seg inn på månens lag for andre gang. Og ja, hun er på månens lag, men man føler liksom fortsatt at hun har noen knepp inne som aldri kommer helt ut sånn jevnt over tid. Hun startet jo sesongen med et brak, og jeg husker Henrik satt der og ville ha henne til VM og på landslag og sånn, og så ble det litt mer varierende i prestasjonene. Men virker å være litt på gang igjen nå. Ja, og er jo på månens lag i januar, så Ragnhild Valle Dahl en veldig god håndballspiller som leverer i ligaen. Vi beveger oss videre, og det er vel til en annen kjenning når vi snakker månens lag. Kristine Karlsen Alver fra Fana, en strålende playmaker som er god til å score mål selv, men også veldig flink til å spille opp sine lagvenninner. Hvor lenge klarer Fana å holde henne? Det er nok litt på lånt tid at Alver spiller i Fana-drakt, ja. Vi går til høyre bakspillerposisjon. Kristina Novak, hun har også klart å begeistre mange håndballelskere rundt omkring i landet, og takket jo nei til Vipers, ville fortsette i Sola, og er inne på månens lag for andre gang. Og ute på høyrekanten på dette laget, for første gang, Guro Ramberg, som var gjest her i Tett på for en uke siden. Da snakket hun offensivt om tiden fremover, og hadde en veldig god januarmåned. Og da kom man ut, eller inn på månedslag. Yes. Inne på linja, heller ingen overraskelse sånn som denne sesongen har blitt. Maja Muri for tredje gang, altså 3 av 4 på Romerike Ravens sin linjespiller, vært bunnsolid, og har nå også bikket tresiffra antall skåringer i ligaen. Hvor lenge holder Ravens på høyna? Det er vel sånn at de sier at hun har kontrakt i en sesong til etter denne, men jeg er dyktig jobba Ravens, for at hadde hun vært på utgående nå, så hadde hun vært long gone med tanke på neste sesong. Hun har levert veldig bra etter overgangen fra Fredrikstad. Men vi mangler en posisjon, mine damer og herrer. Det er en nykommer denne sesongen. Vilde Johansen hentet til Ravens fra Aker før denne sesongen, og har kanskje vært en av sesongens beste signeringer for ett lag. Nå satt jeg og Henrik her og hadde en halvsesongsoppsummering uten hun topp 5 på signeringer. Jeg føler kanskje at vi skulle hatt med Vilde Johansen, og som seg hør og bør når en kommer inn for første gang på månens lag, så er vi nødt til å få en liten kommentar. Ja. Og vi har gratulert Vilde og bedt hun si noen kloke ord om hvordan det var å komme med på månens lag i januar. Hei, og tusen takk. Det var jo veldig gøy å høre. Morsomt å bli lagt merke til, så ja, gøy. Og når det kommer til hvordan vi Romerike Ravens har gjort det i det siste, så føler jeg at det er mye på grunn av bra treningsarbeid. Det har vært god struktur og tydelighet i hvordan vi ønsker å spille, og hvordan vi ønsker å fremstå. Og det tror jeg har gjort at mange har senket skuldrene og har meldt seg på. Det er noe som har vært veldig viktig. Og så tror jeg både jeg og flere føler at vi har enda mer å gå på. Også når det kommer til de kamper vi har tatt poeng i, men også da spesielt de to siste kamper med tap mot Fana og Byåsen, så føler jeg at vi har spilt litt med brekket på. Og det er jo på en måte litt morsomt også å se hvor bra vi har gjort det sånn resultatmessig nå. Og samtidig så å føle at man har en del å gå på. Ja, så jeg føler det er veldig mye potensial i laget. Og hvis vi bare tar av brekket og kjører på, så tror jeg det kan bli veldig mye bra håndball fremover.
Vi gratulerer Vilde med plass på månens lag, og så gratulerer vi selvfølgelig også de andre på laget. Og nå er vi veldig sånn feststemte fra en gratulasjon til en annen. Fordi nå en måned er over, nå har vi fått månens lag, men vi har jo sagt til dere der hjemme at dere må komme dere inn og spille. Ja, skjønner du hva det er? Dere skal tippe på Rema 1000-ligabongen, og vi har en månedsvinner fra januar. Det ble Lillemy, som har Storhamar som favorittklubb. Har ikke Lillemy vært i toppen tidligere måneder også? Lillemy er steike god. Ja, steike god. Steike fine, Karina. Ja. Har en snittskår altså på 92,26. Det er... da har du ikke bommet mye. 100 er maks. Åja. Snittet mitt er på... Nei, jeg skal ikke si det høyt engang. Hva er snittet? Det er under topplista i hvert fall. Ja. Veldig bra, Lillemy. Du får tilsendt premie i posten. Det er en tett påkopp og en meter flakslått. Oh. Oh. Gratulerer, Lillemy. Og til dere andre så er det fremdeles flere måneder å kunne hevde seg. Vi er inne i en måned nå hvor dere kan være med i konkurransen. Det er bare å komme seg inn på topphandball.no, finne Rema 1000-ligabongen og velge de markeringene dere tror at sluttresultatet ender på. Og da er man med. Helt gratis her også. Det høres veldig gøy. Kanskje jeg skal prøve? Ja. Sitter her og later som at du er ekspert og sånt, så kanskje du skal vise det. Ja, men det som er... nå kunne jeg valgt å si sånn at grunnen til at jeg ikke er med er for at andre skal få en sjanse. Men realiteten er grunnen til at jeg er med at... grunnen til at jeg ikke er med er at da ble jeg ikke avslørt som ikke ekspert. Aha. Ja. Nå har du avslørt deg, så nå er den ute der også. Da får vi bare bli med. Vi takker for at dere fulgte med denne episoden her. Vi er tilbake. Ja, kanskje ikke Hans-Fredrik faktisk. Vi må håpe at Henrik heter han, er tilbake med min side for å snakke enda mer Rema 1000-liga for kvinner. Tett på er tilbake om en uke. Vi ses da. Se oss da. Hei da!